Heisan og hoppsan. Det er onsdag. Vi er halvveis i uka. Ja, for helgen er jeg ikke med. Pia holder nå på å gjøre seg sant for at hun skal på jobb. Jeg skal kjøre opp på jobb, så skal jeg møte mamma på ditt treningssenter. Fordi jeg skal trene, og mamma skal begynne å trene. Jeg sier trene. Altså, det jeg skal er jo å gå. Så... Jo, jeg sier trene. Da hører jeg så flinket ut. Så det skal jeg gjøre. Nå skal jeg ta en time og halvannen på treningssenteret. Så skal jeg hjelpe farmor, og så lære hun å lære hun opp mer når det gjelder e-mailen. Hun ville gjerne at jeg skulle gjøre det i dag. Så da skal jeg gjøre det. Og så vet jeg ikke hva annet jeg skal gjøre, egentlig. Jeg finner vel på noe. Så det blir bra. Men jeg gleder meg nå til å trene. Jeg var og trene på mandag, og håper... Ja, jeg vet ikke om jeg... Jo, jeg skal trene i morgen nå. Har jeg bestemt meg for. Fordi nå hadde jeg lyst til å få til 3 ganger denne uka her, så da bør jeg prøve på det. Jeg må også bare vise dere, de her kommer jo et stickerhold også, men... Pia har fått noen klistermerker fra Sticker Sunshine, og det er om baking. Hvor søte er ikke de her? Og det passer jo så fint til meg for tiden, fordi jeg har fått hekta på baken. Men de er så fine! Da skal jeg på trening. Står utenfor treningssenteret nå og venter på mamma. Jeg tror kanskje hun kom nettopp. Så det passer jo veldig fint. Skal vi trene? Hæ? Skal vi trene? Ja, så skal vi trene. Jeg er ferdig med en times trening. Jeg har nettopp spist et knekkebrød, for jeg holder på å sulte hjel. Hår. Ja, så jeg og mamma, vi har gått nå på tredjemølle i 1 time. Veldig, veldig deilig. Jeg vurderer om jeg skal prøve meg på Zumba i kveld. Jeg får se. Problemet med Zumba er jo at det er litt hopping og sånne ting, men samtidig så tror jeg kanskje det skal gå greit. Så jeg får se. Kanskje jeg prøver meg på det i dag, eller så prøver jeg en annen dag. Buss. Ikke buss, men bøss. Så nå skal jeg opp til farmor, for jeg skal hjelpe henne med noen PC-greier. Ok, så jeg bestemte meg for at jeg skulle prøve meg på Zumba. Så jeg er nå tilbake på parkeringsplassen ved treningssenteret. Ikke sant? Jeg skal legge inn lappen. Det er typ en veldig rar vinkel. Yes. Men jeg har i hvert fall bestemt meg for at jeg prøver meg på Zumba og ser om det går. Så det blir moro. Da er jeg ferdig på Zumba. Det var så utrolig gøy å trene Zumba igjen. Jeg har selvfølgelig ikke tatt det helt ut, fordi det tåler ikke jeg eller Brokke. Men så de verste hoppingene og sånne ting ble jeg ikke med på, men da kan jeg liksom stå og gjøre mitt da. Så det er så utrolig gøy å komme i gang igjen. Jeg kjenner det at det er en stund siden jeg har gjort det nå, og jeg husker noen av stegene, men andre bare gikk jeg liksom rundt meg selv. Jeg skjønte ikke en skit av hva de gjorde. Men jeg tenker at jeg skal prøve det igjen, bare for å se hva Brokke tåler og sånne ting. Så det her blir veldig moro. Nå står jeg utenfor jobben til Pia. Pia står inne og vinker til meg. Så hun er ferdig på jobb nå snart. Så jeg tenkte bare jeg skulle gå inn og hilse på henne nå, og så... Jesus. Ja, så er hun snart ferdig på jobb. Sånn som skjer når man begynner å gjespe akkurat det man trykker på og begynner å vlogge. Jeg har vært hjemme fra jobb et par timer. Vi har bare spist middag og sett på litt TV.
Det var litt deilig å bare slappe av. Jeg er egentlig veldig trøtt, så jeg skal nok gå og legge meg ganske snart, føler jeg. Jeg skal på jobb i morgen også, men... Begynner ikke før klokka ett, da. Så jeg må jo gå opp sånn kjempesent, eller tidlig med. Se, trøtt. Ja. Yes, no. Anyway, hadde en utrolig pen gutt som kunde i butikken i dag. Så det var jo en opplevelse. Men, ja vel. Yes. Men vi sier natta her. Kommer ikke til å skje så veldig mye mer i dag. Og så bare ses vi i morgen. Natta! Natta!